Er du her? Ah! Er du her? Ah! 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 Den viser verre. Er det her du skal liksom veise for den kameraet? Julie, kan du vise litt rumpe? Nei. Ikke dag. Åh. Kanskje på haus. Åh. La oss med sømme. Kom igjen da. Kan jeg sørge? Unicorn! Åh. Ikke sant? Når vi sier sånn mus, så kommer det en mus. Skjønner du? Åh. Det var... En gang. En elefant.